Barn i Norge lagde tegnelser bak manual for å gi til asylsøkerbarn på den internasjonale migrantdagen. For å forberede asylsøkere på livet i Norge arrangerer IOM kulturorienteringskurs. Da lærer de alt fra eventyr til normer. ممكن ايضا اللي هو قد يكون هو هذا صادم بالنسبه لكم اللي راح نتكلم عنه فيما بعد العفو هو ان يعيشون يتزوجون امرأتين من بعض او رجلين من بعض. Nå skal de lære om Norge. Av kursledere som selv har måttet tilpasse seg det norske samfunnet. Jeg måtte selv gå og prøve å søke om opplysninger om Norge. Hva slags samfunn er det? Hei, hun. Nå er det rødgjøret kan eise i gabel, vi har ikke høyvannet.